Hallo folkens, og velkommen til en ny vlogg. I dag så skal vi på camp, og vi skal på camp mot noen grekere som mye mulig leder i 3-0 over oss allerede. I dag så skal vi vinne 4-0 i Europa-liga-kvalifiseringen, og så skal vi gå videre. Og så skal vi komme i en deilig pulje i Europa-ligaen til neste sesong. Og kall meg gal, men jeg har faktisk trua. I dag så tror jeg altså kjører, det er ikke så ekstremt mange som skal på kamp. Jeg sitter faktisk også på solsiden, og derfor trenger jeg solbriller. Min kompanjong, altså Sondre Røn, han har da fiksa noen solbriller sånn, så da skal jeg låne de. Jeg er litt spent, men ja. Jeg har også forberedt en straff til han, fordi jeg sa vi vinner 4-0 i dag. Han sa nei, vi vinner ikke 4-0. Og da sa han, du kan gi meg hvilken som helst straff som jeg skal gjøre på denne vloggen. Bare om vi vinner denne kampen 4-0. Og da sa jeg, ok, da skal jeg klekke ut noe bra. Det jeg har klekket ut er at når vi vinner 4-0 i dag, så skal Sondre gå med en Arsenal-drakt på vikingkampen nå til søndag. Og det blir bra. Fordi som dere vet eller ikke vet, så har det seg sånn at Sondre er en United-fan. Så du skal ikke ha noe Ibrahimovic bak på ryggen din. Du skal ha en Jaguma Harositski bak på ryggen din. Så det blir artig, det blir veldig gøy. Men nå er det 1 time og 1 kvarter til kampen begynner. Jeg må ha litt mat, fordi jeg går litt på tomgang nå, rett og slett. Jeg må mekke meg en omelett. Og det er snodig nok noe dere har lyst til å se. Det var en som kommenterte for en evig sida. Det er sånn, ta med omelettlaging på vloggene dine. Liksom, hvem vil se det? How you make it? You need 3 eggs, and that is pretty much all you need. Nå skal de klekkes, da skal vi se om vi får det her. Bang! Åh, den var ikke like bra, gitt. Multitasking, sa du. Visping og filming samtidig her. Det her er en artig vinkel, jeg tror jeg kan gå. Åh, her kommer det. Ah, nydelige scener her. Oh shit, jeg glemte olja, oh no! Da ordnet seg pannablakk i siden da. Men jeg skal være Sondre om nøyaktig et kvarter, så jeg burde begynne å skynde meg litt. Yes, da blir det å dra og hente han der oransjehåra gutten da. Og som sagt, Odd vinner i dag 4-0, det er, merk vi noe det skjer. Hallo bro! Ok, Sondre holdt det jeg lov til. Han mekka noen syke briller. Bare på tide å dra til Odd, se på kamp og se noen grekere på bank. Ok, jeg spår 4-0. Sondre spår. Hva spår du? 1-2. Oi, nei, det, ok, greit. Vi satser på seier i hvert fall. Det gjør vi. Jeg fant ut at jakke og bukse var en utaktisk kledning i dag. Hashtag svette bort. Hashtag svette bort enda mer. 0-0, det her kan bli vanskelig, veldig vanskelig. Her er vloggens høydepunkt så langt, og oppsøkt kulde. Er det overskyet? Det er overskyet. Overskyet i andre omgang. Dette er lovende saker. Nå skjer det, når det kommer. Hvorfor er det med skjev? Hæ? Åh, den gikk inn! Altså, jeg trodde ikke den gikk inn. Jeg traff en ball, og så rullet ballen vekk. Men ja da! Nå har vi trua! Nå kan det skje! Det her må gå til slutt. De klarer ikke å holde igjen det presset her. Ja, ja. Det er så deilig! Tenk å plassere og klare det. Det er sterkt gjort. Jeg er stolt, rett og slett. Stolt langt inn i Hjerte-Europa. Det er det helt sykehus. Helt sykehus er det. Nei. Det her er så sykt festbrunst. Odd vinner i dag 4-0. Det er merkelig noe det skjer. Så ble det tap etter en veldig, veldig, veldig god kamp. Godkjent kamp det var det. Yes, folkens. Det var nesten riktig prediction. Jeg trodde det skulle bli 4-0. Det ble 3-1. Gikk vel å merke til ekstra omganger. Jeg og Mr. Snorre Rød, vi er godt fornøyde.
Hvis du har likt episoden, så legg en like. Kan vi nå 500 likes, så kommer det en Agu Hero-episode i morgen, nummer 2 av den. Og så ses vi i en helt ny video. Adios.